Hei sånn, velkommen til Brettspillens Akers. Dette er en videoserie hvor jeg får med kortspill og brettspill. Fortell om hva de handler om, og til slutt hva jeg synes om de, og om det er noe for deg. Her ser du sånne små brikker akkurat nå, og det er sånne små øyer med masse vann rundt, som selvfølgelig masse vann og små øyer. Dette er en island surrounded by water, big water, ocean water. Det er en arkipelago. Men det er ikke spillet Arkipelago, som var en stor eske som kom ut for et par år siden, eller noen år siden. Men det er spillet Eidos, fra Frédéric Gérard og Paul Mavaillon, fra selskapet La Boîte de Jou. Ja, fransk er ikke min styrke. Eidos er for spillet, og det er for 2-3 spillere, tar under en time å spille, og passer fint for 10 år opp, kanskje mindre også. La oss finne ut hva som er oppi her, og hvordan det funker. Hello! Spillet er noenlunde greit å komme inn i. Her så står alle handlingene du kan gjøre, men handlingene blir begrenset av kortene dine. Så det er kortene som på en måte bestemmer hva du kan gjøre på turen din. Men selv om du har kortet du trenger, så trenger du også kort for å betale for kortet ditt. Skjønner du det? Et kort, de fleste av de i hvert fall, koster kort å spille. Sier kortet her. Det koster 7 andre kort i tillegg til dette kortet her å spille. Så hvis jeg vil spille dette, sånn, så må jeg betale med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kort til. Og da har jeg bare ett kort igjen. Så mest sannsynlig kan jeg ikke bruke det. Men nå fikk jeg lov til å gjøre det som står på det kortet her. Hvis jeg har innfridd de vilkårene som står her. Og det er det som du spiller egentlig. Men hva er det kortene kan gjøre for noe? Det er 6 typer kort du kan gjøre. Disse 6 her. Det er alle handlinger som finnes i spillet. Så, handling nummer 1, det er å sette ut et nytt chip. Så, spille kortet, betale et kort i tillegg til det, og så kan du sette ut et av dine chip. Her, eller flytte på et du allerede har. Når du setter ut chip, så har du 2 valg. Sett ut på en piratplass, som øker kortutgiftene for andre spillere på den øya, eller sette ut en ny brikke. Du kan også sette ut på en øye som allerede eksisterer, men for nå tar jeg ut en ny brikke, legger den sånn at det matcher med grafikken, opps. Og så setter jeg et nytt chip på en av de øyene som er på den brikken der. Så jeg setter der. Det er den handlingen. Den andre handlingen, det er å lage ut ressurser, eller utvinne ressurser. Så du har den røde som er krydder. Du har den blå som er sånn fargestoff. Den svarte som er ibenholt. Og den gule som er gull. Sjokk. Men den gule er ikke en av disse ressursene. Kun rød, blå og svart. Krydder, farge og ibenholt. Så spill dette. Det krever at du har et skip på den øya som har den ressursen du vil ha. Og så setter du ut en mann oppå der. Sånn. På den røde. Oi, det var feil skip. Der, på det svarte der. Sånn. Da tar du den svart for å indikere at du har lagd en svart ressurs. Og legger den på skjermen. Eller foran skjermen din. Sånn. Så nå har du en i produksjon. Nå er du ferdig med turen din. Så tar du like mange brikker som du har her, fra forrådet, og legger bak skjermen. Det som er bak skjermen, det er poengene dine. Det som er foran skjermen, det er hva du får i ressurser hver runde. Så det er en fin indikasjon på å se hvem som får hvor mye hver runde, men du vet ikke nøyaktig antallet bak skjermen, hvis ikke du er kjempeflink til å huske tall. Det var den handlingen. Neste handling, det er gull. Akkurat samme som den forrige, men dette krever at du har 2 skip inn til den øya som du skal bygge på. Og det må selvfølgelig være en gull forråd der. Så akkurat nå så har jeg 2 skip på feil øy, men den er blå. Så jeg kan ikke gjøre det. Men hvis jeg hadde hatt 2 skip på den andre øya her, så kunne jeg satt en mann oppå den gule. Der. Akkurat samme. Ta en gul. Sett det foran skjermen. Ny inntektsfase. Da får jeg gul og svart ressurs. Det er fine poeng. Gull er verdt mest i spillet, som du kan se på det skjemaet her. Den blå, rød og svarte ressursen er verdt like mye inntil videre, men du kan øke verdien på hver av de ressursene etter hvert. Gul ser du, det er verdt dobbelt så mye som de andre. Neste er en bygningsfase. Dette kan du legge ut en bygning. Det finnes 2 typer bygninger. Det er nemlig et fort. Fortet hjelper deg å få flere kort i løpet av runden, men det beskytter deg også hvis en annen spiller har gått på piratplassen for å øke kostnaden. Så beskytter fortet deg mot den økte kostnaden. Så det har 2 funksjoner, flere kort og beskytter deg. Markedet, den er veldig fin. Hvis du kan bygge på en byggeplass, her, så kan du kopiere en farge som allerede er på øya, og legge på en ressurs sånn, siden det var en ny svart den der, da tar du en ny der, og en ny svart
foran skjermen din. Nå har du to svarte busler. Men selvfølgelig, du må jo ha skip der for å kunne gjøre dette her. Du må ha to skip på øya. Så, jeg kommer til å jukse litt med det nå i regelforklaringen, men kortet forteller alt du trenger å vite, egentlig. Tempelet krever bare ett skip, men 7 kort til å bygge. Og tempelet gir deg ikke noe produksjon, men det gir deg 3 gull øyeblikkelig bak skjermen. Og 3 gull kan være ganske mange poeng. Det kan være 10 poeng per stykk hvis gull blir verdt nok. Og det er et veldig fin måte å tjene mange poeng på kort tid. Vanligvis må du først få en gullgruve, og så får du liksom 1 gull i produksjon. Men selvfølgelig så vil du akkumulere jo mer og mer gull for hver runde som går, men plutselig så spiller ferdig. Det siste kortet, det er å øke verdien på ressursen din. For å gjøre det, så trenger du ikke å betale noe kort for det, men du må oppgi en ressurs bak kjernen din, gi den fra deg, og så kan du øke verdien på den ressursen som du ga fra deg, med 1. Og da tar du en av de 8 brikkene her, og legger på den venstre saken sånn. Og nå ser du at den svarte har vært 2 poeng per svarte brikke, i stedet for 1 poeng. Og du kan ikke gå mer enn 2, 3, 4 på en ressurs, og i tillegg så er det bare 8 til sammen. Så når 8 oppgraderinger er gjort totalt i spillet, så kan du ikke oppgradere mer. Det er spillet. Nå kan du alt sammen. Men kan du vinne? Det er jo spørsmålet. Det er ingen grense med kort du kan ha på hånd i spillet her. Så jo flere kort du har, jo bedre. Men hvis alle tenker sånn at du skal spare opp, så når hvis bunker er tom, så må du begynne å trekke for andre spillere. Så det er litt ugunstig. Men på din tur så kan du spille så mange kort du bare vil og kan, og prøve å score poeng. Det er det det handler om, det er å score masse poeng på gjerne én ressurs. For hvis du går på veldig mange forskjellige ressurser, så må du håpe på at de andre spillerne øker verdien på de ressursene også. Det er ikke et lett spill å vinne i, synes jeg. Men hvis du klarer å få sånn gullrute da, med at du eier alle de blå plassene, så vinner du ganske greit. Med mindre noen da finner ut, oi, da skal jeg øke verdien på alt annet enn blått. For du er litt avhengig av kortene dine. Du kan ikke bare si at, ja, nå er det på tide å øke verdien på de blå, med mindre du har de kortene som sier at, ja, nå kan du øke verdien på de. Så det er et fint spill, sånn sett. Det er et veldig kjekt familiespill. Funker akkurat som du tenker at, ja, dette er lett å sette opp, det er lett å spille, og det er fine farger, og det er ikke slemt. Og det er veldig sånn casual spill. Ta under en time å spille med selv med 5 spillere. Ja, ikke for det med 2 spillere. Jeg tenker at dette er ikke et spill jeg har lyst til å prøve med 2 spillere engang, for det er litt annet. Det er ikke den spillet jeg føler passer for 2. Men for 3, 4, 5, veldig fint. Bare ikke, det kan være gøy med 2 også, for alt jeg vet, men jeg har bare ikke prøvd det, for jeg tenker at da har jeg andre alternativer. Men Eidos, det er en lett anbefaling. Det er det. Enkelt kjøpt familiespill. Flotte farger, enkelt konsept, og det er kjekt å spille, rett og slett. Jeg spilte mange ganger allerede nå, og fikk til gjesten, så ja, det sier litt når du kan besøke samme spill om og om igjen, og ha det like kjekt hver gang. Jeg spilte feil en gang da. Da glemte jeg at du kunne spille så mange actions du ville på din tur. Så gjorde jeg 1 action, og da trakk vi kort, og da gikk den trekkbunken tom veldig fort. Så vi satt bare og trakk kort fra hverandre hele tiden, og så bare, ja, nå er jeg tullet til. Så den glippen der gjorde at spillet ble helt ødelagt. Men når du kan spille så mye du vil, så er dynamikken helt annerledes. Og spillet har fint tempo. Det er ikke så mye du kan gjøre for å stoppe de som leder, mindre du samspiller med de andre spillere og blir enige om at, ok, nå må vi stoppe den personen der. Hvis ikke, så vinner han glatt. Så poengen kan godt sprike skikkelig, men det kan også være ganske jevnt i slutten. Så det er et interessant spill. Jeg har hatt mye glede av det, og kan lett anbefale det. Det var altså Eidos fra La Boite de Jau, som jeg ikke klarer å uttale i det hele tatt. Men uansett, tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspillet Takras. Og husk som vanlig, du kan sjekke inn på min Patreon-konto på patreon.com/takras for å se hvordan du kan støtte meg der finansielt, og stemme frem spill du ønsker å anmelde i fremtiden. Og hvis du har forslag til ting jeg kan gjøre i anmeldelsen min, så setter jeg veldig stor pris på tilbakemeldinger, og ekstra stor pris på det hvis du også er en Patreon-backer, bare så det er sagt. Ok, tusen takk for denne gang, og ha det gøy å spille. Snakkes!